Nei da, fylkessammenslåing, sentralisering og nærpoliti, fellesnevner for motstand mot regjeringspolitikk er lik Senterpartiet. Dette er tre viktige områder for oss og nå nærpoliti. I 2016 så uttalte politidirektoratet sammen med politimestere at man skulle ha minimum 1000 passutstedelser ved det enkelte kontor for at det hele tatt kunne være kontinuitet og sikkerhet. I 2017 endret man tallet til 3000 fordi det var alt for mange lensmannskontor som hadde passutstedelse. Men så viste det seg at de hadde heller ikke sjekket terrenget den gangen. Så i 2018 så bestemte man at 5000 pass skulle være grensen. Dermed fikk man luka ut svært mange. Her økte altså tallet for å få lagt ned flest mulig passutstedelseskontorer. Her har terrenget hele tiden blitt endret med kartet. Et kart som hele tiden har lyst sammenslåing og sentralisering. Begrunnelsen var at det var viktig med kompetanse som var samlet. Det er stor terrorfare, og veldig mange pass kommer på avveie. Hallo! Det sendes daglig ut laminerte pass i spesialdesignede konvolutter i posten. Og så snakker vi om at pass kan komme på avveie, så vi er nødt for å sentralisere funksjonen. Ja, snakk om terreng og kart. I politidistrikt Øst, Østfold og Akershus, bor det ca. 1 million mennesker, pluss Gardermoen, altså Oslo Lufthavn. Det er igjen 3 passkontor og minimum 3 måneder i kø. Nå har man iverksatt en hurtigkommisjon for å ansette nye konsulenter. For man klarer ikke å ta unna. Nei, det er jo kanskje ikke så rart det. Fremskrittspartiets medlem i justiskomiteen sier det ikke handler om nærpolitireformen. Det handler bare om at det er så mange som trenger pass akkurat nå. Var det noen som sa at vi var bakoverlente og kyniske? Arbeiderpartiet kom på banen, hurra, endelig! Men de har jo mistet alt som heter troverdighet og tillit i denne saken her. Senterpartiet har vært på saken fra dag 1. Senterpartiet har forstått viktigheten av tjenester nært folk. Senterpartiet har forstått at trygghet er mer enn låste dører. Senterpartiet har forstått viktigheten av arbeidsplasser lokalt. Senterpartiet er rett og slett alternativet. Takk.